Hva gjør du hvis du mister barnet ditt i et terrorangrep? Hva gjør du hvis tenåringssønnen din låser seg inn på gutterommet og nekter å være med i verden mer? Eller hvis du selv tror at alt du har talent for her i livet er å selge dop, drikke og slåss? Hva slags kriser står vi nordmenn i utenom pandemi i kriseåret 2020-2021? Det ville jeg finne ut. Boka mi, Ut av krisen, forteller om 8 personer som står i vidt forskjellige situasjoner. Jeg blir tatt med bak fasader og lukkede dører til mennesker som har fått livene sine snudd helt på hodet. Dette er historier om sammenbrudd og tilsynelatende håpløshet, men også om mot og den ukjente styrken som bor i oss alle.